så det har utviklet en stil som heter versjonositt, så det betyr det helt praktisk også, at man kan sette seg ned i møblene som følger utstillingen, kanskje med unntak av denne som står litt sånn utstilt, men man kan få sitte og nyte den med skyene, og dyste selv var jo den generasjonen som hadde respekt for museumsobjektet, og at en god design, det der hvor alt smelter sammen på netthinnen. Sofa, hvordan? I Mad Men-serien, den amerikanske serien, av sesjonen som satt på tid i 60-tallet, den jo fra 59, men hadde sin stjerneperiode på 60-tallet. Veldig lekker sak. Så se Mad Men om igjen, eller for første gang, bare for å få med dere sofaen på dette kontoret med den.